Mjøsa. Og Mjøsa er Norges største innsjø. Den går så langt som til Minnesund. Der stopper Mjøsa. Den går helt til Lillehammer. Der er endestasjon på Lillehammer. Ja. Og der snur Sivlanderen. Og da kjører han til Marsa til Gjøvik. Der er den innom Gjøvik. Gamle jordnamperen, der er den innom Gjøvik. Og så fer den ifra Gjøvika og til Hamar. Og så returnerer den ifra Hamar. Og returnerer til Minnesund. Og så kjører hun med trusmann. Er det med mye musikk da? Jazz-greier og... Da er det ifra en som har vært med Kolbu, han... Nå er det med spiller jazz. Rosen Gladjazz, blant annet! Da vi gikk elvegreia nedi her. Ja, elvelangs. Elvelangs, ja. Ja. Da spilte Rosen Gladjazz på... På Skimlanderen. Jeg bruker å kjøre rundt Mjøsa da det er med sandvannspir. Og det er kun 24. juni, så vidt jeg vet. Vi har jo et spørsmål i dag som er relatert til Mjøsa, selvfølgelig. Ja. Og hva er spørsmålet i dag? Hvor lang Mjøsa er. Og den går så langt som til Minnesund. Der stopper Mjøsa. Hvor djup er Mjøsa på det djupeste?